Ja, i dag skal vi begynne med det kvadratiske tilordningsproblemet. På engelsk så heter det Quadratic Assignment Problem, forkortet QAP. Og vi skal bruke et lite eksempel her for å illustrere problemstillingen. Det er fem avdelinger, A, B, C, D og E. Her står det riktig nok 1, 2, 3, 4 til 5, da, men vi har altså kalt dem A, B, C, D og E. Og de avdelingene vurderes nå å flytte ut fra London for å spare kostnader. Det er ganske dyrt der. Nå er det sånn at ingen by, og det gjelder også London, kan ha mer enn tre avdelinger lokalisert hos seg. Så nå er det altså lagt på begrensninger om at det maks tre avdelinger kan lokaliseres i disse byene. Og de byene det er snakk om, det er da Bristol, Brighton og London. Alle fem avdelingene ligger nå i London, men de skal altså flytte ut en eller flere av dem. Og da er det slik at maksimalt tre stykker kan ligge i en av hver av byene her. Så for et sånt tilordningsproblem, så er dette her egentlig hjelpemidler nå. Hjelpemidlene er så tre byene, og funksjonene eller oppdragene som skal betjenes, det er disse her fem avdelingene som da skal lokaliseres i en av disse byene her. Det som er spesielt med kvadratiske tilordningsproblem, det er at det påløper en del kostnader ved at hver avdeling kommuniserer med hverandre. Altså det er en interaksjon mellom avdelingene her, slik at de da bør fortrinnsvis lokaliseres nær hverandre. Og kostnaden ved kommunikasjon, det er da relatert til avstanden mellom avdelingene, avhengig av hvor de da blir lokalisert. Slik at noen avdelinger kommuniserer mye med hverandre, noen avdelinger kanskje ikke kommuniserer med hverandre i hele tatt. Og de som da ikke kommuniserer med hverandre kan selvsagt ligge i ulike byer, det spiller ingen rolle, mens de som kommuniserer hyppig med hverandre bør da ligge nær hverandre. Her har vi oppgitt dataen. Når det gjelder besparelsene ved å flytte ut fra London, nå er det ikke listet opp London her, vi kan tenke oss at London er egen linje med null i besparelse selvsagt. Vi har besparing ingenting hvis vi fortsatt forblir i London. Men hvis vi flytter ut funksjon A til Bristol, så sparer vi 10. Det gjør vi også hvis vi flytter funksjon A til Brighton. Flytter vi funksjon B til Bristol, så er besparelsen 15. Og flytter vi funksjon B til Brighton, så er besparelsen 20. Så dette her er da besparelsene ved å flytte disse fem funksjonene A, B, C, D og E til henholdsvis Bristol eller Brighton. Og vi ønsker selvsagt å oppnå størst mulig besparelse. Men så kommer da kostnaden i tillegg. Og mengden av kommunikasjon mellom avdelingene har vi oppgitt i den matrisen her. For eksempel så ser vi at A og B ikke kommuniserer med hverandre. Mens A og C har da en mengden per kommunikasjon er angitt til 1. Jeg vet ikke hvor mye det er, hva målenhet er brukt, men mens funksjon A og D, der er kommunikasjon 1,5 i løpet av et år. Mens A og E ikke har interaksjon mellom seg. B og C har forholdsvis stor interaksjon, og B og D også. Og C og E ser vi har veldig stor interaksjon, mens D og E har 0,7. Disse interaksjonene her er selvsagt symmetriske, altså interaksjonen mellom A og C er selvsagt det samme som mellom C og A. Så vi har bare ført opp ene halvdelen av matrisen, dette er en symmetrisk matrise. Interaksjonen innad i avdelingen, den er upåvirket av lokaliseringen, så det spiller ingen rolle, den er den samme uansett hva vi gjør, så den har vi bare ignorert. Når det gjelder enhetskostnaden, så er de avhengig av avstanden her. Og hvis to sånne funksjoner blir lokalisert til Bristol, for eksempel, så er kostnaden ved kommunikasjon eller enhetskostnaden ved kommunikasjon, det er den 5 innad i Bristol. Mellom Bristol og Brighton så er avstanden eller enhetskostnaden for kommunikasjon 14, mens mellom Bristol og London så er den 13. Vi ser også at kommunikasjon innad i Brighton er 5 per enhet, mens mellom Brighton og London så er den 9. Og så ser vi at kostnaden for kommunikasjon innad i London den er stor, den er 10 per enhet kommunikasjon. Så hvis to avdelinger ligger i London, så er altså enhetskostnaden ganske stor. Igjen så er den matrisen symmetrisk, selvsagt.
mellom Bristol og Brighton så er det selvsagt samme kostnaden som mellom Brighton og Bristol, så den 14 her kunne vi også ført opp her. Så disse matrisene her for mengden av kommunikasjon og enhetskostnaden for kommunikasjon, de er da symmetriske. Vi har bare ført opp kostnaden eller verdien over diagonalen her. Som sagt, vi skal nå ikke gjøre noe forsøk på å forklare og forstå matematikken bak, for den er forholdsvis tung, og vi må benytte en del sånn matrisenotasjon og så videre. Så vi skal rett og slett hoppe over all denne notasjonen her og forklaringene, så skal vi gå rett på regnearket. Så vi skal ta og åpne regnearket vårt. Det har vi her. Her er da lista opp igjen de dataene våre. Her er besparelsene. Så vi burde kanskje... Her er matriser over besparelsene. Hvis vi flytter i avdeling til henholdsvis Bristol Brighton, så har vi da besparelsene her, og hvis vi ikke flytter, så er selvsagt besparelsen null. Ved at en avdeling forblir i London, så er da besparelsen null. Her er interaksjonen, altså mengden av kommunikasjon mellom de ulike funksjonene, da, A, B, C, D og E. Og her er enhetskostnaden for kommunikasjon, eller avstanden mellom de ulike potensielle lokaliseringene, Bristol, Brighton og London. Så det er dataen våre. Og de vi skal bestemme er jo da hvor disse ulike funksjonene A, B, C, D og E skal lokaliseres, enten til Bristol, Brighton eller London. Så beslutningsvariablene er listet opp her. Det er da en binærvariabel som er en hvis avdelingen blir lokalisert til byen, eller hjelpemidlet for å si det sånn. Hvis dette hjelpemidlet er betjener en funksjon, så er da binærvariabelen 1. Og så hadde vi da som restriksjon at hver by maksimalt kunne huse eller lokalisere tre sånne funksjoner. Så summen her for Bristol for eksempel, i dette tilfellet 2, den kan være maksimalt 3. Det var øvre kapasitet for hver lokalisering. Og de restriksjonene er vel listet opp her. Summen av funksjoner som er lokalisert i en by skal være mindre enn kapasiteten. Så det var den restriksjonen der. Så må selvsagt hver funksjon lokaliseres. Det må tildeles et hjelpemiddel, for å si det sånn, og hjelpemidlene var da byen her. Så funksjon A må da legges til enten Bristol, Brighton eller London. Så summen her må være lik 1. Hver funksjon må da få tildelt en by, for å si det sånn. Og det er den restriksjonen her. Så restriksjonene er forholdsvis trivielle. Hver funksjon må tildeles et hjelpemiddel, så den summen skal være lik 1. Og hvert hjelpemiddel kan maksimalt betjene 3 funksjoner, så disse summene skal være mindre lik 3. Så den biten er grei. Og som sagt, beslutningsvariablene som jeg har kalt U her, jeg har navngitt den matrisen her for U, det er da binærvariabler. Så det er beslutningsvariablene våre. Gevinsten er også rimelig enkel, altså besparelsene ved å flytte ut av London her. Det er rett og slett bare sumproduktet av disse besparelsene multiplisert med disse her tilhørende binærvariablene. Så det blir altså i dette tilfellet 10 pluss 20 pluss 20 pluss 15 pluss 15. Og det blir da totalt 80. Så besparelsene her er rimelig forståelige. Den funksjonen der hadde dere ikke greit å formulert. Neste funksjon derimot, den får dere bare akseptere sånn som den står. Dette her er da en matrisefunksjon. Jeg har navngitt den matrisen som U, den matrisen som lille d, den som lille b og den som lille a. Og så har jeg laget noe som jeg har kalt for trasen her, som er rett og slett bare matrisen her med et ett-tall i diagonalen. Så den funksjonen her får dere rett og slett bare akseptere at dere må skrive og ikke forsøke å forstå den, for da må dere i så fall ha en god del bakgrunn i matematikk her. Men vi skal forklare det som står der nå. For den kostnaden her,
Da kan vi starte for eksempel med avdeling A. Og avdeling A har interaksjon med avdeling C. Mengden der 1. Og kostnaden er jo like lokaliseringen. Avdeling A ligger i Bristol, mens avdeling C ligger i Brighton. A ligger i Bristol, og C ligger i Brighton. Så det er da kostnaden for kommunikasjon der. Tilsvarende A og D. Der er mengden kommunikasjon 1,5. A ligger altså i Bristol, og D ligger også i Bristol, og der er da kostnaden 5. Kostnaden for kommunikasjon innad i Bristol er 5. Så det blir den, og så har vi B og C har en kommunikasjon på 1,4. B ligger i Brighton, og C ligger i Brighton. Og der er også enhetskostnaden for kommunikasjon 5. Det er den. Og så er det B og D. B og D har en kommunikasjon, en mengde av kommunikasjon på 1,2. Og B ligger i Brighton, og D ligger i Bristol. Og der er da avstanden 14. Brighton og Bristol, der er avstanden 14. Og så er det neste da, C. Her kommuniserer med C og A hadde vi allerede tatt. Nå blir det C og E blir det. Der er mengden av kommunikasjon 2. Og funksjon C ligger i Brighton, og E ligger i Brighton. Så da får vi den mengden der på 2 ganger 5. Og til slutt da, så er det D og E. Interaksjonen der er 0,7. D ligger i Bristol, og E ligger i Brighton. Og Bristol og Brighton, der er avstanden 14, så der blir da enhetskostnaden 14. Og hvis vi multipliserer mengden med avstanden eller kostnaden her, så får vi altså 65,1. Og det er det den funksjonen her gjør, for å si det sånn. Den beregner den kostnaden her. Så å beregne den på en sånn oversiktlig, grei måte, det er ikke så lett, men dette her er en veldig kompakt måte, som dere bare får akseptere at dette er en effektiv måte å gjøre det på. Sånne kvadratiske tilordningsproblem, de blir ikke lineære fordi at vi multipliserer beslutningsvariablene u her med hverandre. De inngår 2 ganger, så vi, og da får vi en kvadratisk funksjon. Så det betyr at i dette tilfellet her, så er problemet ikke lineært for en kvadratisk målfunksjon, og vi har heltalsvariabler, binærvariabler, slik at det blir veldig vanskelig matematisk å løse sånne kvadratiske tilordningsproblem. Så selv om dette her nå ser rimelig oversiktlig ut, solvermodellen er veldig knapp og kort, så er altså målfunksjonen her veldig grisete. Den er en stygg matematisk funksjon, ikke linjær, heltalsfunksjon, slik at det blir veldig vanskelig å finne optimum. Så når problemene blir litt større enn det her, så er det rett og slett av og til umulig å, kan du si, finne optimumspunkter. Vi kan finne gode løsninger, men vi er ikke garantert at vi har funnet optimale løsninger, for å si det sånn. Så vær obs på det. Sånne problem som det her, QAP eller Quadratic Assignment Problems, det er det som i matematikken kalt for NP-hard, altså veldig vanskelige matematiske problem å løse. Så solver greide dette her rimelig kjapt, men de skal ikke bli så veldig store før programvaren får problem. Og det er faktisk ikke så mange programvarer som tillater å løse sånne ikke-linjære problemer i heltalsvariabler. Men da har vi fått sagt nok om den. Da har vi gått gjennom eksempel 32. Da prøver vi oss på eksempel 33.
som er et mye enklere problem. Nå skal vi kikke på dekningsproblemer, og de er i utgangspunktet forholdsvis enkle. Og vi skal kikke på en problemstilling som vi faktisk har vært innom en gang tidligere. For eksempel 21 også, så skulle vi jo nå opprette veistasjoner, og det samme problemstillingen nå, men det er et annet datasett. Vi skal betjene 8 distrikt, og det er 4 aktuelle lokaliseringer for disse veistasjonene. Men problemet er at disse aktuelle lokaliseringene er slik at det ikke er alle stasjonene her som er i stand til å dekke alle distriktene. Så hvilke kunder eller distrikt som betjenes av en fasilitet eller en sånn veistasjon da, det blir da avhengig av lokaliseringen av hjelpemidler eller veistasjoner her. Så derfor kalles det et dekningsproblem her da. Så hjelpemidlene er nå disse 4 stasjonene som vi kan opprette. Vi skal velge hvor vi skal lokalisere disse veistasjonene. Her er mulige lokaliseringer. Og oppdragene er da å betjene disse 8 distriktene. Og dette er altså et dekningsproblem i den forstand at vi nå skal finne en lokalisering her av disse veistasjonene som gjør at de dekker alle distriktene. Og her har vi da oppgitt dekningsmatrisen vår. Først har vi fått lista opp kostnaden ved å etablere veistasjon. Hvis vi etablerer en veistasjon i veistasjon 1, så har den en kostnad på 20. Veistasjon 2 har en kostnad på 25. Veistasjon 3 er kostnaden 23. Og veistasjon 4 der er kostnaden 22. Så vi skal bestemme hvilken av veistasjonene her vi skal opprette. Og så er det da i dekningsmatrisen ser vi at veistasjon 1 dekker ikke distrikt 1, for der er koeffisienten 0. Den dekker heller ikke distrikt 5, for der er koeffisienten 0. Men veistasjon 1 dekker altså alle de andre, unntatt distrikt 1 og 5. Så har vi veistasjon 2 som ikke dekker distrikt 2, 6 og 8. Veistasjon 3 dekker heller ikke distrikt 2. Den dekker ikke distrikt 5, og den dekker ikke distrikt 8. Mens veistasjon 4 dekker ikke distrikt 4 og ikke distrikt 8. Av den dekningsmatrisen her så ser vi at vi må ha en veistasjon for å dekke distrikt 8, og hvor må den ligge hen? Ja, for å dekke distrikt 8 så er vi nødt til å ha bygd veistasjon 1, for det er ingen av de andre som kan dekke distrikt 8. Så vi ser allerede i utgangspunktet at en del av løsningen har vi allerede klart her, faktisk. Så vi skal altså bestemme nå hvor vi skal plassere seg veistasjonene, slik at alle 8 distriktene blir tjent, og så skal vi ha det til lavest mulig kostnad. Og det er som sagt 4 aktuelle lokaliseringer, og vi ønsker selvsagt å benytte så få som mulig, slik at vi får det billigst mulig. N, lille n, er antall potensielle lokaliseringer, det var 4. Så store n, det er mengden av disse områdene, det blir da 1, 2, 3 og 4. Lille k er antall kunder, eller distrikt som skal betjenes. Store k er mengden av kunder, det var altså 8, slik at det blir fra 1, 2, 3 opp til 8. Og g, ja, mengden av greiene her, det blir da 4 ganger 8. Så en matrise med 4 ganger 8 koeffisienter her. Og fastkostnaden vår, CJ, er da den faste kostnaden vi har til å etablere en fasilitet i området J. Mens AJK er dekningskoeffisienten, som er lik 1 hvis kunde K kan dekkes fra området J, eller hvis området J kan dekke kunde K. Og da så vi at det var en del nuller her og der, som gjorde at ikke alle stasjonene kunne dekke alle områdene. Beslutningsvariabelen vår skal vi kalle for UJ, og det er en binær variabel som er lik 1 hvis hjelpemiddelet lokaliseres i området J, og ellers 0. Så vi skal altså nå bestemme i hvilke områder vi nå skal plassere sånne hjelpemiddel eller sånne veistasjoner. Og vi kan etablere så mange vi vil, men selvsagt ikke mer enn 1 i hvert område da.
Målfunksjonen er altså å minimere disse kostnadene her. CJ var kostnaden ved å opprette en veistasjon J, og UJ er da en binær variabel som er 1 hvis den veistasjon opprettes. Så målfunksjonen vår i eksempel 33. Nå skal vi altså, har vi da 33.1. Der skal vi nå minimere summen J-element i N. N var jo da antall mulige lokaliseringer her av hjelpemidlene. CJ var kostnaden ved å etablere en fasilitet, og UJ er binærvariabelen som er 1 hvis vi etablerer en sånn fasilitet. Og i vårt tilfelle så blir dette her da lik 20, som var kostnaden i område 1, eller stasjon 1, gange med U1, pluss 25 gange U2, pluss 23 U3, pluss 22 U4. Så dette her er da målfunksjonen vår. Vi skal minimere den her. Og så kommer da restriksjonene. Nemlig at vi nå skal dekke hvert distrikt må dekke av minst en veistasjon. Og da tror jeg rett og slett bare skriver opp igjen den generelle formen. Men distrikt 1, da er det dekningskoeffisienten for stasjon 1 var jo 0 for distrikt 1. Distrikt 2, der var koeffisienten 1. Og distrikt 3 dekte også, eller veistasjon 3 kunne også dekke distrikt 1, og veistasjon 4 kunne dekke distrikt 1. Hvis vi ser på dekningsmatrisen vår, så ser vi at veistasjon 1 dekker ikke distrikt 1, veistasjon 2 dekker distrikt 1, veistasjon 3 dekker distrikt 1, og veistasjon 4 kan dekke distrikt 1. Så dette er da hvor mange veistasjoner som kan dekke distrikt 1, og det må altså være større eller lik 1. Og så gjør vi det samme for distrikt 2, selvsagt. Da blir det 1 ganger U1 pluss 0 ganger U2 pluss 0 ganger U3 pluss 1 ganger U4, og det må være minst 1. Distrikt 3, der veistasjon 1 kan dekke distrikt 3, det kan også veistasjon 2. Veistasjon 3 kan også dekke distrikt 3, og veistasjon 4 kan dekke distrikt 3. Og minst en av dem altså dekker distrikt 3. Distrikt 4, veistasjon 1 kan dekke distrikt 4, veistasjon 2 kan dekke distrikt 4, veistasjon 3 kan dekke distrikt 4, men ikke veistasjon 4. Og distrikt 5, der kan ikke veistasjon 1 dekke distrikt 5, mens veistasjon 2 kan dekke. Veistasjon 3 kan ikke dekke distrikt 5, mens veistasjon 4 kan dekke distrikt 5. Distrikt 6. Veistasjon 1 kan dekke distrikt 6. Veistasjon 2 kan ikke dekke distrikt 6. Veistasjon 3 kan dekke distrikt 6.
og veistasjon 4 kan dekke distrikt 6. Og distrikt 7, veistasjon 1 kan dekke distrikt 7. Veistasjon 2 kan også dekke distrikt 7. Det kan veistasjon 3 og veistasjon 4. Så her kan faktisk alle veistasjonene kan dekke distrikt 7. Og til slutt av distrikt 8. Der kan veistasjon 1 dekke distrikt 8, men ikke veistasjon 2, ikke veistasjon 3, og heller ikke veistasjon 4. Så der ser du at det faktisk er bare veistasjon 1 som er i stand til å dekke. Så da har vi listet opp restriksjonene for 32.2 da. Og når vi skal lage dette regnearket her, så er det enkleste faktisk å starte på et blankt regneark. Her, og så tar vi rett og slett og kopierer inn dataen vår her. Velge dataen, ta Ctrl-C, går i regnearket vårt, og lime inn. Sånn. Og så putter jeg rett og slett bare inn en kolonne her for hvilke veistasjoner som skal etableres. Og så går jeg inn i solver, og sier at dette her skal nå være variablene våre. Men dette er også binærvariabler, så dette er u-variablene våre. Så vi må angi at dette her er binære. Sånn som det der. Så skal vi beregne totalkostnad, som vi jo skal minimere, og totalkostnaden her, det er jo lik produkt av kostnadene og binærvariabelen her. Hvis du låser referansen til en binærvariabel, så kan du bruke en formel senere. Den funksjonen der er jo rett og slett den første linja vi har skrevet her. Den funksjonen var vi skrev inn i Excel nå. Og det er altså målfunksjonen vår. Den skal ikke maksimeres, den skal minimeres. Så vi trykker på minimere der da. Har vi ofte brukt og angitt med rødt for eksempel. Og så skal vi beregne dekningen her. Og dekningen er jo rett og slett den binærvariabelen her ganger med disse dekningskoeffisientene. Så vi kan bruke samme formel her. Ta Ctrl-C på den, og så limer vi inn den her borte. Ta paste form. Ops. Ja, det var en helt feil formel der, ser jeg. Nå skal vi se hva som står i formen her da. Jeg glemte å låse den selvsagt. Der. Sånn, tar vi Ctrl-C, og så limer vi inn formen. Da. Og dette blir da disse 8 restriksjonene her. Så vi markerer da med grønt for eksempel. Eh,
den første vil jo da beregne dekningen for distrikt 1. Vi kan jo for sikkerhets skyld putte inn noen tall her. Hvis vi putter et ett-tall for stasjon 1, så ser jeg at da blir kostnaden 20, og vi får dekt distrikt 2, 3, 4, 6, 7 og 8, for eksempel. Så dette er da beslutningsvariablene, de har vi brukt og hatt angitt med blått, for eksempel. Og disse restriksjonene her skal altså være større eller ikke igjen. Så da går vi på constraints, og sier at disse skal være større eller like 1. Da har vi fått lagt til disse 8 restriksjonene der. Og i og med at variablene nå alle er binærvariabler, så trenger vi strengt at ikke angi ikke-negativitetsbetingelsene, for det er implisert i binærbetingelsen vår. Så om vi nå trykker på solve, så ser vi at vi skal ha veistasjon 1 og veistasjon 4. Da får vi totalkostnaden 42, og vi ser at alle distriktene er dekt med minst én veistasjon. Så det blir da dekningsproblemet vårt. Vi ser at dette her er rimelig enkelt. Vi har bare rett og slett kopiert inn dataen våre, puttet på en ny kolonne for binærvariabelen, den nye variabelen, så beregner vi totalkostnaden, beregner dekningskoeffisientene, og det er i prinsippet samme formel som er brukt, bare kopiert og limt inn. Så har vi lagt inn som restriksjon at disse her skal være større eller ikke inn, og at den kostnaden skal minimeres. Så stort enklere LP-modell får vi jo ikke enn det her. Så dette her var et rimelig kort og greit eksempel. Så det var altså eksempel 33. Skal vi ta en fortsettelse av eksempel 33, nemlig eksempel 34, som er veldig lik. Forskjellen nå, vi har altså akkurat samme problemstilling, at vi skal lokalisere ulike veistasjoner her, som kan lokaliseres enten i stasjon 1, 2, 3 eller 4, for å dekke distrikt 1, 2 opp til 8 da. Det nye nå er at vi krever at et distrikt bare skal betjenes av én veistasjon. I stedet så sa vi at den skulle betjenes av minst én veistasjon. Så vi hadde større eller like én her. Nå sier vi at den skal betjenes av nøyaktig én veistasjon. Og da kaller vi det et indelingsproblem. Hver kundeoppdrag skal bare betjenes av ett hjelpemiddel her. Og hjelpemidlene er veistasjonene, og oppdragene er altså disse distriktene som skal overvåkes da. Så vi har altså akkurat samme dataen som i sted, samme kostnaden og samme dekningskoeffisientene her. Og den løsningen vi fant i sted, den kan vi nå strengt tatt justere litt i ettertid. For eksempel så kan vi la veistasjon 1 ikke betjene distrikt 3 og 7, kutte ut dem. Også at veistasjon 4 ikke betjener distrikt 2 og 6. Kutt ut den. Og da ender vi opp med at distrikt 2, 3, 6 og 7 ikke lenger betjenes av to veistasjoner, men av bare én veistasjon. Så vi kan altså i ettertid, kan du si, justere dekningsmatriser for å få til det her. Men vi kan også modellere problemet i utgangspunktet slik at vi tar hensyn til dette kravet her om at det bare skal bare ett hjelpemiddel per kunde eller tjeneste. Da. Men da trenger vi flere beslutningsvariabler. Vi bruker samme symbolene som i sted, og vi bruker fortsatt den binærvariabelen UJ for å angi om vi lokaliserer en veistasjon i Nord eller ei. Men så putter vi på en ny lokaliseringsvariabel, eller en ny tildelingsvariabel, YJK, som er en hvis hjelpemiddel i området J betjener kunde K. Så nå bestemmer vi også i tillegg hvilke kunder en veistasjon skal betjene. Så dette blir en sånn betjeningsvariabel, for å si det sånn, som angir hvilken veistasjon som skal betjene hvilken kunde. Så det blir den nye variabelen her. Målfunksjonen er akkurat samme som i sted. Det er den samme. Vi skal minimere totale kostnader her ved å etablere seg veistasjonene.
Men nå når vi skal angi om et distrikt blir dekt eller ei, så bruker vi altså nå den nye variabelen, dekningsvariabelen, om vi skal kalle den det, YJK. Og den skal være lik 1 for alle kunder K, eller alle distrikt. Slik at for distrikt 1, så må veistasjon 1 betjene distrikt 1, eller veistasjon 2 betjene distrikt 1, eller veistasjon 3 betjene distrikt 1, eller veistasjon 4 betjene distrikt 1. Og summen av disse binærvariablene her skal altså være lik 1. Og det er hele forskjellen. Nå skal summen være lik 1, mens i stedet var summen større enn lik 1. Så for dekningsproblemene så var altså restriksjonen større enn lik 1. For inndelingsproblemene så er restriksjonen at det skal være lik 1. Så vi har gjort om denne restriksjonen større enn lik til en likhetsrestriksjon. Og det er da, kan du si, hovedforskjellen mellom et dekningsproblem her og et inndelingsproblem der. Så hvert distrikt skal nå bli betjent av nøyaktig en veistasjon her. Og da bruker vi den der tildelingsvariabelen her, YJK, til å angi hvilket hjelpemiddel som betjener hvilken kunde her. Problemet er jo at dekningsmatriser gjør at det ikke er alle hjelpemiddel som kan betjene alle kundene. For eksempel så kan veistasjon 1 ikke betjener kunde 1 fordi at dekningskoeffisienten var 0. Slik at hver sånn binærvariabel, tildelingsvariabel her, YJK, må være mindre enn lik dekningskoeffisienten. For hvis dekningskoeffisienten er 0, så kan selvsagt heller ikke veistasjonen betjene kunden. Slik at hvis stasjon J ikke kan betjene kunde K fordi at dekningskoeffisienten er 0, så kan selvsagt heller ikke binærvariabelen være noe annet enn 0. Så det betyr at vi får en restriksjon for hver koeffisient i dekningsmatrisen vår, og vi hadde jo 4 ganger 8 sånne koeffisienter, og det betyr at vi får 4 ganger 8 sånne enkle restriksjoner. Y11 var mindre lik A11, Y12 var mindre lik A12, og så videre. Så hver beslutningsvariabel av disse her dekningsvariablene våre som er mindre eller lik dekningskoeffisientene A, J, K. Så i dette tilfellet så blir det altså 4 ganger 8, det vil si 32 sånne restriksjoner. Og til slutt da, så kan vi selvsagt ikke betjene noen distrikt fra en veistasjon hvis veistasjonen ikke er opprettet. Slik at hvis variabelen UJ her er lik 0, så kan heller ikke YJ-variabelen være annet enn 0. Så dette er en restriksjon som sier at vi kan ikke betjene kunder fra stasjon J hvis binærvariabelen UJ er 0, altså at vi ikke har opprettet en stasjon der. Og da summerer vi rett og slett antall distrikt som blir betjent fra stasjon 1, Y11, pluss Y12, pluss Y13, pluss Y14, og så videre. Så dette er da hvor mange distrikt som blir betjent fra stasjon 1, og det må være mindre lik K, står det her, og K var jo 8, det var 8 kunder, for å si det sånn, gange binærvariabelen U1. Så hvis U1 er lik 0 her, så må alle disse variablene her være lik 0, for da må summen være lik 0. Mens hvis U1 er lik 1, da kan vi betjene så mange vi bare vil, egentlig. Så dette her er da en restriksjon som sikrer at vi kan ikke betjene et distrikt fra en veistasjon hvis veistasjonen ikke er etablert. Så det var da disse restriksjonene der. Og da skal vi ta og forklare dette regnearket her. Dette eksempelet her er forholdsvis
enkelt i den forstand at vi har kopiert inn dataen våre her og limt inn i regnearket. Så har jeg rett og slett bare kopiert den en gang til og limt inn her nede. Første omgang. Og så har jeg byttet ut kostnaden her, den faste kostnaden, med binærvariabelen, om vi skal etablere den eller ikke, altså u-variabelen. Og her, i stedet for dekningskoeffisientene, så har jeg da listet inn y-variabelen vår, altså den tildelingsvariabelen. Og så har jeg puttet på to nye kolonner ut her. Den ene beregner da summen, hvor mange distrikt en veistasjon betjener. Og hvis vi kikker på tallet trinnvis her, først her på målfunksjonen. Så skal vi altså minimere etableringskostnaden vår, CJ ganger UJ. Og her er jo da etableringskostnaden ganger med UJ-variabelen. Så det blir den cella der, altså C14 da, som er målfunksjonen vår, som skal minimeres. Så 34,1 er beregnet i cella C14. Så har vi sagt at hvert distrikt skal bli nøyaktig dekket av en veistasjon. Her er da rett og slett summert alle veistasjoner som dekker et distrikt. Og den summen skal altså være nøyaktig lik 1 i stedet for større lik 1, som var kravet når vi hadde eksempel 32. Dekningsproblemene. Så, og dette her tilsvarer da den restriksjonen der. Så dette her tilsvarer restriksjon 34.2. Der hvert distrikt skal nøyaktig betjenes av en veistasjon. Så kommer da neste at dekningsvariabelen vår må være mindre enn like dekningskoeffisienten, eller tilordningsvariablen vår, var mindre lik dekningskoeffisienten. Og det er jo rett og slett at alle større y-variablene her var mindre eller lik tilsvarende dekningskoeffisienten her oppe. Vi kan for eksempel ikke la veistasjon 1 betjene distrikt 1. Den variabelen var mindre eller lik 0. Det blir da den der, og det er i regnearket havner her nede som en bound. Dette tilsvarer da at D10 til K13, disse beslutningsvariablene der, skal være mindre eller lik disse dekningskoeffisientene der. Så det var altså 34,3. Den har vi der. Og da er det bare en restriksjon igjen, nemlig at det antall distrikt som blir betjent fra en veistasjon. Det er summert her. Den summen der skal være mindre eller lik K, altså 8. Det var 8 distrikt her. 8 kunder, for å si det sånn. Gange med den binærvariabelen for opprettelse av en veistasjon. For hvis den binærvariabelen her er lik 0, så er det jo ikke opprettet veistasjon i området J her. Da er veistasjonen J ikke opprettet, og da kan vi heller selvsagt ikke betjene noen distrikt fra den veistasjonen. Og det er da den restriksjonen der. Så den her tilsvarer nå restriksjon 34,5. Som sier at antall distrikt som blir betjent fra en veistasjon må være mindre lik kapasiteten, og vi får ikke en kapasitet med mindre veistasjon er bygd. Så vi ser at kapasiteten blir 8 for de veistasjonene som er bygd, og så blir det 0 for de veistasjonene som ikke er bygd. Så dette sikrer da at vi ikke betjener noen distrikt fra områder der det ikke er veistasjoner. Så det er regnearket i dette tilfellet her. Da skal vi
før vi avslutter den timen her, illustrere hvordan vi kan knytte sammenhengen til det vi allerede har gjort når det gjaldt den problemstillingen her. For at vi hadde jo et eksempel 21, der vi også skulle etablere veistasjoner. Og da hadde vi altså 9 noder her, som var potensielle lokaliseringer av veistasjonene. Og en sånn veistasjon kan bare ha ansvaret for veier som er direkte knyttet til noden her, altså greiner som går inn eller ut av noden. Og i tillegg så kan ingen stasjon ha ansvar for mer enn 3 sånne veier da. Men vi skal altså dekke alle disse veiene her, og hvis vi husker fra eksempel 21, så er det altså 17 ulike sånne veistrekninger her da. De går jo selvsagt i begge retninger, men det er 17 ulike veistrekninger. Så vi skal dekke de 17 ulike veistrekningene ved å etablere veistasjoner i disse 9 ulike nodene her. Og det vi trenger å gjøre, det er rett og slett å lage dekningspresis her. Nå tror jeg rett og slett skal gå rett på regnearket vårt. Ikke det. Her har vi det. Og dekningsmatrisen vår har jeg nå laget her oppe. Jeg har lista disse 9 nodene våre. 1-9 her. De 9 mulige nodene. Her borte har jeg da lista opp disse 9 binærvariablene for om det skal opprettes en veistasjon i noden eller ei. Så dette er da binærvariablene for disse her 9 nodene. U-variablen vår, som vi kalte den i regnearket. Og her er Y-variablen som angir hvilken veistasjon som skal dekke hvilke veistrekning da. Og da har jeg lista opp veistrekningene ved å angi start- og stopp-noden, altså fra og til, fra node 1 til 2. Det er da greit å ha den her på siden av. Så er det veistrekning fra 1 til 3, og fra 1 til 5. Da har jeg tatt alle greinene som går ut fra 1. Så gjør det tilsvarende fra 2. 1 til 2 er jeg allerede tatt med, så jeg har tatt 2 til 4 og 2 til 5. 3 til 5, 3 til 6 og så videre. Så her har jeg listet opp alle disse 17 ulike greinene som er i nettverket. Så vi har altså 17 veistykker som skal dekkes fra 9 ulike. Og det som er trikset her nå, det er å generere den dekningsmatrisen som vi hadde i forrige eksempelet vårt. Og det jeg har gjort, jeg har rett og slett brukt den formelen her. Og den formelen sjekker nå om nodenummeret her er enten en fra-node eller en til-node. For i så fall så kan noden dekke veien. Hvis nodenummer 1 enten er fra- eller til-noden på disse veistrekningene her, så kan nodenummer 1 dekke den veistrekningen. Dere kan selvsagt skrive inn dekningsmatrisen manuelt her, men nå har jeg brukt den formen for å gjøre dette her. Så på den måten så får jeg da lista opp. For eksempel node 5 kan jo dekke veistykket fra 1 til 5. Den kan også dekke fra 2 til 5 og fra 3 til 5. Og selvsagt 4 til 5. Også dem som går fra 5 til 6, 5 til 7 og 5 til 8. Så det er alle koeffisientene som er knyttet, eller alle veistykkene som er knyttet til node 5. Og da er prinsippet akkurat det samme som i sted. I regnearket vårt, så må nå den dekningsvariabelen her være slik at hvert veistykke blir dekt. Vi må altså ha som restriksjon at hvert veistykke blir dekt. Og det er
summert her. Her det summert hvor mange veistasjoner som dekker linjestykket 1-2, eventuelt 2-1. Og samme for dem alle 17 veistykkene selvsagt. Så det blir da den restriksjonen. Og så kommer da den betingelsen om at dekningsvariablen her var mindre, eller tildelingsvariablen her var mindre lik koeffisientene i dekningsmatrisen. Og det blir da den betingelsen der. 34,3. Og så til slutt da at vi kan ikke betjene veistykkene hvis de ikke oppretter en veistasjon. Så da summerer vi hvor mange veistykker som blir betjent fra en node, og det må være mindre lik kapasiteten, og kapasiteten er da i dette tilfellet 3 hvis det er opprettet en veistasjon. Så her ganger vi da med 3 med den binærvariabelen her. Så det blir den 34,5. Så da ser dere at den LP-modellen her er nøyaktig den samme, har en nøyaktig samme restriksjoner og målfunksjon som i stedet vil si. Målfunksjonen er noe veldig enkel, for at vi har ikke noen kostnader. Så vi sier at kostnaden er 1, så vi rett og slett bare summerer antall veistasjoner som opprettet. Vi sier at den kostnaden her er 1 for hver veistasjon. Så minimerer vi rett og slett bare antall veistasjoner. Da ser vi sammenhengen mellom dette eksempelet her og det eksempel 21 som vi hadde sist. Kluet er rett og slett å lage den dekningsmatrisen her. Og har vi det, så kan vi løse dette her, eksempel 21, på samme måte som eksempel 34. Da tar vi pausa, og så går vi gjennom det siste eksempelet i dag, eksempel 35, etter pausa.